tar et eksempel til. Vi skal nå finne akselerasjonen til et legeme som går i sirkelbane i konstant banefart. Vi vet ikke farten, men vi skal finne en formel for akselerasjonen allikevel, hvis vi vet omløpstida t og radien r. Og da har vi at akselerasjonen, som vi vet fra før av, er lik v i a-en over r. Den formelen skal vi skrive om litt. Vi setter ut brøken 1 over r for seg selv. Så vet vi at fart, når farten er konstant, og det er jo banefarten her, så er fart lik strekning delt på tid. Og strekningen vi ser på en sirkel, og omkretsen til en sirkel, vi ser på strekningen når han går rundt sirkelen en gang. Omkretsen til sirkelen er 2 pi r. Tida er selvfølgelig tida det tar t. Så kan vi forenkle dette her litt ved å åpne opp litt parenteser og slik. 4 pi i annen r i annen, delt på t i annen, ganger 1 over r. Så kan vi forenkle ved å forkorte litt r-er. Så vi får 4 pi r, 4 pi i annen r, delt på t i annen. Da har vi altså et uttrykk for akselerasjonen, sentripetalakselerasjonen i en sirkelbane, hvor vi vet at banefarten er konstant, vi vet radiusen, og vi vet tida den bruker på en runde. Og B, der sier det at vi skal finne jordas akselerasjon i banen rundt sola, og her har vi jo ikke noen opplysninger om farta, men vi har radius, og vi har tida, og da vil det si at vi kan bruke formelen vi fant over, 4 pi i annen r over t i annen, og vi får 4 pi i annen ganger 149.597.887 ganger 10 i tredje meter. Gjør om fra kilometer til meter, og skal jeg dele på antall sekunder da. Da må jeg ha 365 ganger 24, da har jeg antall timer vi tar. Ganger med 60 så har vi minutter, og ganger med 60 igjen så har vi antall sekunder. Og det skal tas i annen. Og hvis vi trykker inn det på kalkulatoren, så får vi svaret 0,00594 meter per sekund i annen. Og vi ser det er en veldig liten akselerasjon, i hvert fall i forhold til den vaskemaskinen vi hadde i stad. Og det er selvfølgelig fordi radien er så stor, sirkelen blir veldig, veldig, veldig stor, så R-en blir stor, og T-en blir også veldig stor, og dermed så blir akselerasjonen veldig liten.